Hei alle sammen, dette er min første sminkevideo, og først og alt, dette er ikke sånn hverdagssminke, jeg sminker meg ikke så mye til hverdags, men denne looken lagde jeg tidligere i dag, og jeg synes den var ganske fin, så da bestemte jeg for å vise den til dere, og ja, han, som dere ser, han er litt sånn gyllen gull. Og litt glitter, så jeg håper dere liker det. Først bruker jeg en foundation fra Maybelline New York. Bare for å jevne ut huden. Sånn, og så tar jeg en concealer og bare dekker over litt sånn. Og så litt under øynene, litt igjen nå, så litt sånn over øynene for å få øynene til å sitte bedre etterpå. Litt under øynene for å dekke litt, sånn til mørke ringer og sånn. Og så bruker jeg en sånn litt varm brun øynskygge, som jeg tar helt ytterst her, og bare tar litt sånn. Litt sånn innover her i, sånn at den blir litt sånn rund og litt sånn V-formet. Sånn, så bare ned litt uten fingeren, sånn. Sånn, og så, når du har gjort det, så tar jeg en annen brun farge, den litt mer som bronse, med litt mer som glitter i. Den. Ta det samme over, for å få litt mer sånn. Sånn. Ta bare over det du har gjort før, og så gni litt under fingeren sånn. Sånn, og så. Når jeg har gjort det, så tar jeg en litt sånn hudfarget, en sånn veldig enkel, en naturlig. Bare dekker resten av øyelukket her. Litt sånn bort i kroken her. Sånn. Så tar jeg den litt over det brune, og så får jeg litt større sånn. Og når du har gjort det, så tar du en ny børste, og så pleier jeg å bruke en sånn, litt sånn beige-gyllen fra Klinik. Ja, det var jo speil, men ja, og så tar jeg over det brune, for å få det litt lysere. Så hvis du ser forskjell på der og der, så er den litt lysere. Nå sitter Cecilia og krøll og retter håret til siden av. Og så, når du har gjort det, da tar jeg samme sånn fargepaletten som tidligere, bare at nå tar jeg den gullfargen. Og den skal være ganske kraftig da, så da tar du med en sånn, ikke med en børse, men en sånn, jeg vet ikke helt hva det kalles. Ja, så tar du det inni der, der du hadde den naturlig etterpå. Nice det. Ok. Problemet med å snakke. Da får du veldig sånn sterk gullaktig. Og så tar du en, så pleier jeg å bruke en skygge fra Body Shop, Natural Minerals. Natural Minerals. Som er veldig beige med litt sånn glitter i. Så
som jeg pleier å ta innerst i øyekroken her. Det var litt mye. Da bare tar du litt sånn ut med fingeren, sånn. Og så litt sånn opp her. Det skal ikke være så sterkt, men... Sånn, og når du er ferdig med det, så skal det se sånn cirka sånn ut. Og så tar du da en hvit en. Det trenger ikke være sånn pulver, men jeg liker å bruke pulver. Den er også litt sånn glitter i. Så må du ta bare litt grann her, og så få litt mer inni her. Du skal bruke en sånn liten pensel, for det sitter bra. Ja. Så ta litt grann oppe her. Og litt sånn. Sånn. Og så, når jeg har gjort det, så pleier jeg å bruke en sånn... Litt sånn gyllen-rosa-aktig fra number 7, tror jeg. Ja. Ja. Og så tar jeg akkurat litt sånn, akkurat sånn mellom den gullfargen og det hvite. Få litt sånn nyansforskjell. Og så, når du har gjort det, så pleier jeg å ta, og igjen ta den naturlige beige, litt gyllen, og bare ta og dekke over litt, litt sånn her, før jeg skal forsterke noen av fargene, den brune, blant annet. Og så når du skal forsterke den brune, da pleier jeg å ta den med den bronse, og bare ta litt sånn. Her. Cecilie retter fortsatt håret sitt. Sånn går det når man prøver å lage video når man er på overnattingsbesøk hos kusinen. Fann, det var det Cecilie! Det var så morsomt! Ja, ok. Så morsomt! Og så, når du er ferdig med det, så ser det sånn cirka sånn ut, litt sånn. Og da pleier jeg å ta eyeliner. Den skal ikke være så veldig sterk. Eller tjukk. Men den skal gå litt på skrå ut, sånn. Sånn at den får litt sånn. Du får litt sånn V-format. Så tar du litt sånn det her. Hva er det du lærer nå? Sånn. Sånn. Du har fått på eyeliner. Man kan forsterke litt grann på. Og så... Tar du mascara, du kan bruke hvilken slags mascara du vil, men jeg bruker denne Clumptify fra Max Factor. Jeg synes den er veldig bra, for den lager ingen klumper. Absolutt ingen. Absolutt ingen. Du bruker strømpebuks, kan du bruke shorts nå? Litt random. Du stilte et spørsmål. Ikke egentlig ikke du sa noe, men... Og så når du har fått på mascaraen,
så pleier jeg å forsterke det hvite innerst i øyekroken, men helt hvit, uten noe glitter. Den er veldig sterk, så pleier jeg bare å ta bittelitt. Bittelitt, sånn. Så rouge. Da pleier jeg å bruke den fra number 7. Som er litt mørk, kanskje rød. Men det gjør bare for å framheve kinnbeinet. Kutt det ut! Driver du å reklamere for det? Ok. Det synes jeg faktisk noe godt godteri. Jo. Sånn. Nå ser du at skinnbeina blir mer framhøret og markerte. Du må smake med rød, den er god. Sånn, og som rouge pleier jeg å bruke en sånn, den er litt sånn mørkrød-ish med litt sånn glitter i. Masse glitter. Men, og så pleier jeg å bare bitte litt sånn akkurat her. Og så bare gnide litt utover. For å få sånn naturlig utseende der, som rød skinn når du smiler. Kan du gi deg denne skittelspakken min? Shit, den stemmer ikke noe god. Så bare gnir du ut kantene sånn at det blir naturlig. Sånn. Så sånn, og så øynbryn. Jeg bruker en litt sånn brunaktig plan. Og jeg bruker den for å markere en brun, bare for å jevne ut litt, sånn. Så er det litt sånn her oppe, litt. Sånn, det blir ikke så stor forskjell, da. Sånn. På leppene liker jeg ut først å ta litt sånn dekkstift, for å få leppløsen til å sitte litt bedre. Den smører litt utpå. Så bruker jeg en litt rosa gyllen lippgloss, nesten tom. Jeg tror det hadde ikke smiket den. Husk at det ikke var det smittet. Sånn. Så oppå ble det litt mye lippgloss med dette, men da bruker jeg en brun en fra L'Oréal Paris. Da var jeg ferdig. Håper dere likte videoen, og takk for at dere så på. Ha det!